Der begynner jeg å nærme meg slutten på monteringen for sjarmørkofta. Det skal bli kofta som Benjamin har ønska seg. Han er 8 år og vil gjerne imponere jentene i klassen. Det er jo litt sjarmis, så da blir det sjarmørkofta. På denne her så har jeg valgt at han skal ha knappene på sin høyre side. Så her er knappestolpen sydd på. Og da har jeg knapphullene her på hans venstre side når han har på seg kofta. Imellom her så har jeg da laget oppklippsmasker, 7 stykker. Da jeg strikket kofta, så satte jeg av masker her til knappestolpet. Og da bolen og ermene og alt sammen var ferdig opp til toppen, så la jeg opp 2 masker til. Og de har jeg da brukt som sømmonn. Så nå har jeg da sydd med attersting da, langs hele kanten oppover her. På innsiden av det sømmonnet, og i det jeg hadde en sånn merketråd som gikk oppover langs hele her på bolen for å vise mellom første mønstermaske og oppklippsmaskene. Så akkurat der hvor den merketråden har gått, her har jeg sydd. Og det samme da på andre siden. Så har jeg lært av Ann Myhre, også kalt pinneguri eller the needle lady, at skal man klippe i et rent ullplagg, altså 100% ull, ikke superwash, ikke alpakka, mohair eller andre glatte garntyper, da går det an å klippe uten å ha sydd på maskinen først. Og jeg har gjort dette mange ganger på prøvelapp, men aldri før på et stort plagg, fordi jeg har brukt dem til å vise, eller til å lage monteringsveiledninger med hvordan man syr. Så nå, mine damer og herrer, skal jeg klippe for første gang, og da prøver jeg å finne, skal vi se, en, det er 7 oppklippsmasker, da finner jeg den midterste maska, og så klipper jeg i den, skal vi se hvordan det går. Deilig lyd. Skjønte dere også at jeg hadde vært litt smart da, så jeg hadde lagt noe imellom her, sånn at jeg slapp å klippe i baksiden. Hva har du gjort? Skummelt? Nei, egentlig ikke. Det jeg sitter igjen med nå, det er, se her så fint det blir. Det jeg sitter igjen med nå, det er altså da en kant. Her er oppklippsmaskene. Og det skal ganske mye til for at de skal liksom skli fra hverandre her. Det er så mange som 7 stykker. Dere har sikkert prøvd å rekke opp, det her er finullgarn, Rauma finullgarn. Dere har sikkert prøvd å rekke opp ullgarn og merke at det kan være ganske klønte, og det er fordi at ulla har ullfibre som rett og slett temper seg i hverandre. Så det jeg skal gjøre nå, er at nå skal jeg, mange pleier å bruke bånd, og noen syr på litt pene bånd, noen syr fast her, som dekker da denne sårkanten, som vi kaller det. Mens jeg har tenkt å strikke opp belegg. Da strikker jeg masker da fra kanten her, fra de ytterste her, i dette sømmånet mitt da, fra stolpen. Så strikker jeg en 5-6 pinner, og så legger jeg opp hele veien da fra bånden her, nederst, og helt opp til toppen, helt der oppe. Og så strikker jeg et belegg, og så 5-6 omganger, tenker jeg. Og så bare bretter jeg det over, og nester det litt sånn fast til selve bolen her. Åh, det var ikke skummelt i det hele tatt. Jeg er så fornøyd. Yes! Det er en bra følelse. Dere burde prøve det. Så håper jeg at Ann er skikkelig stolt av meg nå.